Jeg har aldri sovet lenge nok til å se det der før. Lurer på hva som er på den andre siden. Ja, vi får vel bare gå igjennom den for å få svar på det. Denne veien, gå forsiktig. Jeg kommer snart. Vinterfjellet. Knopper og sløyfer. Bortsett fra drømmehimmelen ser det helt ekte ut. Vi er i Pysjen. Hvorfor fryser vi ikke da? Det er bare en drøm, Langbein. Gosh. Mange rare ting som ikke gir mening kan skje i drømmet. Jeg blir spist levende! Farfus, det er deg! Og jeg visste ikke at du var med i drømmen min. Hei, sandgutten! Farfus på Vinterfjellet? Så tullete! Ser du? Det er det gøye med drømmer, Langbein. Man vet aldri hvem som dukker opp. Hå? Men er dere her da, folkens? Eller hvor de dukker opp? Gosh, skulle du sett! Vi er i mytene og legendenes land nå. Hei, borgermester Klara Gu. Se, alle sammen er kledd i westernantrekk, som i Solsteikstad. Ja, det er tullete. Ser du, Langbein? Hva som helst kan skje i drømmene. Gøyal har rett. Når man er i en drøm, kan man sprette fra et sted til et annet. Hei, hva er det da? Snø! Solskinn, du er i Majestika, og du smelter ikke. Snø! Jeg skjønner, fordi vi er i drømmen. Abonner for å finne flere videoer. Og følg med på Disney Junior for å se flere av dine favorittserier.